Hei, da skal det handle om utforsking av mønster. Det skal dreie seg om figurer som bygd opp av flere biter, og spesielt hvordan sånne figurer kan bygges på, og endre seg etter et bestemt mønster. Det viktigste du skal lære i denne videoen her, det hva figurtall for noe. Jeg starter med å bygge på denne figuren her, med tre grønne brikker utenpå. Og da har jeg totalt fire brikker her. Så da blir figurtallet 4 til den figuren her. Enkelt og greit. Så bygger jeg på videre. Med tre til på hver av disse tre armene her. Og da det totalt 7 brikker. Så da figurtallet 7. Til den figuren her. Jeg kan fortsette å bygge på utover. 3 til. Og da det totalt 10 brikker. Så figurtallet her 10. Så figurtallet altså hvor mange brikker som blir brukt for å lage en figur. Når det gjelder mønster, så begynner det å vise seg et ganske tydelig mønster her. Og det at her tre armer ut fra den ene brikka i midten. Og mønster da rett og slett at det blir tre nye brikker for hver gang. Så jeg legger på tre brikker for hver nye figur jeg vil lage. Så det mønster her at det blir tre nye for hver gang. Så figurtallet øker da med 3 for hver gang. Og i den neste videoen skal jeg vise mer om hvordan vi kan tegne og ikke minst skrive opp disse figurtallene underveis.